you all of my secrets, but you keep them safe. Sitting on cajillions. Have you met my friend Benjamin? Feeling like money, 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 money. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. We are here for a reason now. This is the part where I said I don't want you to love me. Okay. Velkommen til en ny video. Skal jeg begynne å ha en sånn ny intro? Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag så tenkte jeg at jeg har fått inn noen nye... Nei, det fikk jeg ikke. Hallo folkens, i dag så kjører vi i gang med en ny postvideo. Jeg lagde en postvideo for 2 uker siden. Jeg har fått 15 pakker. For dere av dere som ikke følger meg på Snapchat, gjør det. Der så forklarte jeg dere at jeg hadde spilt inn en video. Jeg var dødsfornøyd med den, og det var så mye fint jeg hadde fått. Og så klarte jeg å slette den. Men jeg vil bare si tusen takk for alle gavene jeg fikk. Sånn, hvis ikke dere popper opp nå, så var det dere som var i forrige video. Jeg vil bare si tusen hjertelig takk for det. Jeg leser alt, jeg har lest alt. Og jeg sparer på alle brev, og jeg sparer på alle gaver. Hvis ikke noen har spist på fra før. Jeg har fått 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 brev som jeg tenkte skal åpne for dere. Så er dere klare? Kjør! Så det første jeg tenkte å åpne er den lille her. Because it's cute. Nei, jo. Kan leses høyt, ja, men det er bra. Hva synes dere forresten om sminken min i dag? Herregud, dere... Jeg kan lime inn et klipp her. Her ser dere, her var det første gangen som jeg trykte record på den videoen her. Og så jeg bare med, hva faen, så jævlig hvit jeg er under øya. Hva er det der? Og det dere er fordi jeg prøvde. Jeg har kjøpt meg et nytt settingpudder. Og så skulle jeg ta det under øya, så hadde jeg tydeligvis ikke fjernet alt. Jeg var kritthvit, liksom, så jeg bare, hva faen? Så tok jeg den kosten her, og jeg har 2 like. Den ene bruker jeg til bronze, og den andre bruker jeg til settingpudder. Så tok jeg selvfølgelig bronzingbrushen, og bare og så var jeg brun, så jeg bare, men faen, så måtte jeg begynne beauty blender. Ok, det er lenge bryr seg. Nå hopper vi over til hva som står her. Men det slutter ikke å sende inn de her, altså. Nå har jeg en hel bunke her, da. Men det er jo kult, jeg skal bruke masse sånn om sommeren. Det blir bra. Ok, hva mer har vi? Oi, enda igjen. Men dere må jo ha alt sånn her selv, da. Det er dere som bruker det her mye mer enn hva jeg gjør. Oh, en plakat. Ok, den lille jeg spreder først, da. Hva faen? Hei Nelly, du er min favoritt-youtuber. Jeg er kanskje din yngste abonnent, for jeg er 9 år. Og heter Isabella og bor i Oslo. Klem fra Isabella fra Oslo. Åh, beklager dårlig håndskrift. Nei, og dere må slutte å si at dere har dårlig håndskrift, fordi at nei, du er 9 år. Altså, ikke stress over håndskriften. Så har hun tegnet en søt hest her. Åh, tusen takk Isabella. Jeg tror jeg faktisk har en jente på 8 år også, jeg er litt usikker. Og det er når dere skriver sånn hvor gamle dere er, at jeg blir litt sånn, oi, pass på språkbruken din, eller? Men dere lærer det uansett. Bedre føre var. Kanskje ikke akkurat der da. Oi, Ezra Miller. Er jeg for gammel til å vite hvem han er? Jeg vet ikke hvem han er, men han var søt da. Tusen takk, Isabella. Så kan vi hoppe over til den her. Fordi, jeg tror det var den. Nei, det var den her den ville hoppe over til. Fordi den her fant jeg på rommet mitt under masse bøker. Fordi jeg leser så sinnssykt mye bøker. Nei, det er vel kanskje det at man ikke har lest mye bøker, men noe ligger under en bok og du ikke har sett det på evigheter. Men det var en, jeg husker det var en jente som sa at hun hadde sendt et brev, og så hadde hun sagt sånn at, nei, å, har du ikke kommet frem, jeg har ikke sett i noen av videoene dine. Så jeg håper at det er henne, at det er hennes brev, som jeg ikke har sett da. Fordi den her har ligget her en veldig god stund. Og ja, som dere vet, eller som dere sikkert har sett på kanalen min, så har jeg fått noe logo da. Men hun har jo tegnet den her. Jeg synes det er så gøy når dere tegner liksom meg eller logoen min eller noe. Det var dødskul. Til Nelly, du er en superflink YouTuber, og hver gang jeg lærer meg ser jeg på dine videoer, og du får meg alltid til å smile igjen. Og jeg håper jeg får møte deg en gang. Det kan bli litt vanskelig, for jeg bor i Vestby. Jeg tror jeg tror det er. Jeg håper du liker tegningen som også lå i konflikten. Jeg håper du tar med dette brevet i videoen. Hilsen Linnea. Sorry for dårlig håndskrift. Fra og med nå, den som skriver sorry for dårlig håndskrift, får ikke være med i videoen. Slutt å skrive det! Tusen hjertelig takk, Linnea. Jeg likte tegningen veldig godt. Og så går vi over til den her. Nei, oh my god. Kjære Nelly, vi er 2 jenter fra Melhus. En kommune litt
utenfor Trondheim. Vi ser alle videoene dine og synes at du er morsom, kul, pen, åpen og et bra forbilde. Tror du kan ha et meetup med alle båtsgjengene i Trondheim? Hilsen Eli og Eline på 11 år. We love you! Det hadde betytt så mye om du hadde addet oss på Snapchat eller følge oss på Instagram. Det skal jeg følge deg på Instagram. Jeg legger dessverre ikke til noen på Snapchat, men det skal jeg prøve å få til. Men jeg kan ha meetup i Trondheim med alle båts. Altså, greia er at vi er ikke så ofte sammen. Og så er Trondheim ganske langt unna, så jeg vet ikke om alle vi har mulighet til å dra litt sammen med en gang. Men ja, skal se hva jeg får til. Åh, hun har tegnet. Oh my god. Se dere. Det røde håret og brows on fleek. Og you know. Den var dritfin. Tusen takk. Hun sendte også med et penalhus. Det er noe oppi da, ser dere. Oh my god, det er godteri her. Og en plakat. Dere sender mye plakater, altså, men greia det er at jeg har ikke så mye plakater, eller jeg har ikke en dritt plakater faktisk på veggene. Så jeg vil ikke at dere skal på en måte sløse bort plakatene deres på meg når jeg ikke, jeg henger dem ikke opp. Men jeg tar vare på det da, du er. Delfin! Det var kjempefin. Jeg er veldig glad i delfiner, de er veldig søte. The Vamps. Det var faktisk 4 feilfrie mannfolk. Alle var jævlig fine. Så kanskje den da? Ja, passer fint. Eller ha den i taket, så at hver gang jeg skal sove så bare ligger den der. Ok, det var litt creepy. Armbånd! Og det var så fint med sløyfe. Det her var kjempefint. Så godteri, jeg er så glad som jeg har godteri. Nå skal jeg kose meg i kveld. Tusen hjertelig takk, jenter. Neste brev. Og den var tung. Camilla, kan du bare stå utenfor døra litt? Jeg må bare si deg noe. Husker du når jeg sa at Mac-laderen min var ødelagt? Ja. Jeg har fått et brev fra en subscriber med en knall ny Mac-lader. Ja! What the fuck? What? Hvordan gjør jeg dette? Altså, er du seriøs med meg nå? Er du seriøs? Jeg har en ny Mac. Det er å være bort med den dritten her. Ødelagte dritten. Jeg er faktisk målløs. Å fy faen, det der hadde du ikke trengt, altså. Ok, nå skal jeg lese hva som står. Hei Nelly, så på den ene YouTube-videoen din at Mac-laderen din er ødelagt. Kjenner igjen følelsen, kan du si. Selv kjøpte 2 nye, fuck my life. Men i hvert fall så bestilte jeg en ny for litt siden, og wow, enda bedre. Jeg kjøpte feil. Har selv MacBook Air, men jeg har Pro da. Men kjøpte obviously til Pro, så sender meg den så noen får bruk for den. Synes du er dritlettis, fortsett med det du gjør. Hilsen Emma. Er dere klar over hvor mye en lader? Det er liksom 800 kroner. Fy faen, what? Kan du så sendte meg den laderen? Ikke fordi at det er en bedre gave, eller bedre fordi at det er verdi, men jeg vet ikke helt om jeg klarer å ta den imot. Kan du, Emma, skrive til meg på Facebook? Tusen hjertelig, altså, what the fuck? Jeg er helt målløs. Sitter jeg selv og tar meg på blippen, det skal jeg ikke. Tusen hjertelig takk, oh my god. Wow. Ok, vi hopper til neste. I love you, står det på denne her. Oi, det var mye dill. Fint om du kunne sende dette brevet på en video. Selvfølgelig kan jeg vise det opp. Til Nelly, jeg er en superfan. Når jeg kommer hjem, ser jeg på videoene dine. Det hadde vært supert om du kunne ringt meg en gang. Da har jeg nummeret ditt. Jeg beklager for den stygge håndskriften min. Men jeg håper du skjønner noe av det. Jeg skjønner alt. Hilsen Emilie på 10 år og bor i Sandefjord. Her har jeg fått e-mail og telefonen. Hilsen din superfan. I love you. Tusen hjertelig takk. Hun sendte meg. Herregud, dere er så gavemilde. Det er helt sykt. Det var så fint, dere. Gjør det riktig. Holder jeg sånn. Oh my gosh. Det var dritfint. Og så fikk jeg masse sånne, jeg vet ikke helt hva det er da. Sånne stjerner, noen pyntestjerner. I grønn og rød. De var kjempesøte. Tusen takk. Ok, kan vises på video. Det er bra. Jeg går ut ifra at jeg kan vise alle på video, med mindre dere skriver på konvolutten at den ikke kan vises. Altså, dere skjønner meg så bort, jeg blir faen, altså! Vi begynner med å lese hva som står, så får dere se etterpå.
Kjære Nelly, jeg fatter ikke at du leser dette brevet. Du er helt unik. Jeg er en jente på 11 år. Du er mitt forbilde. Jeg vil bare si sånn med en gang at når dere skriver at jeg er et forbilde, så er ikke det bare et ord. Altså, det er ikke sånn, jeg er et forbilde. Det er sånn, når jeg legger meg kvelden, så er det sånn, oi, hun synes at jeg er et forbilde. Så det betyr veldig mye når dere skriver det da. Det var meg og venninna mi som ville ha autograf den gangen. Når vi så Ole Johannes og lærervikaren vår, tørte vi ikke komme bort. Unnskyld, hvis du synes jeg var litt dum, men jeg elsker, jeg spør dere. Men du er den beste i verden, love you, hilsen Liva. Sorry for stygg håndskrift. Hun også skriver det. Dere har ikke fin håndskrift. Nei, dere har ikke stygg håndskrift. Må dere slutte. Hun også tegnet logoen min. Det var i fargeblant, så kanskje sånn skal se. Fargeblant, gråblant. Jeg vet ikke om jeg husker. Hvis du skriver på meg på Insta, så kanskje jeg husker igjen ansiktet ditt. Jeg er så dårlig på å huske sånne ting. Og hun sendte meg en ansiktsmaske. Jeg elsker ansiktsmasker. Så sendte hun med beautyblendere. Dette er jo ting som koster penger, dere. Det er så dyrt. Eller for en 11-åring så er det dyrt med beautyblendere. Det er tusen takk, Liva. Nå ble jeg kjempeglad. Åh, de skal jeg bruke. Ok, kan jeg få autograf, please? Står det på forsiden. Det blir litt vanskelig, da må jeg så få sende brevet tilbake igjen, da. Og jeg husker de arkene her fra barneskolen. Åh, de var helt forferdelige å skrive på. Kjære Nelly, jeg heter Hedda og går i 7. klasse. Jeg har sett alle videoene dine på YouTube, og jeg ler av videoene hver gang. Og når jeg er lei meg, ser jeg på deg. Jeg synes du er veldig kul, pen og snill, selv om jeg aldri har møtt deg, men jeg vil møte deg en gang. Jeg hadde bursdag 10. desember forresten. Kan du komme til Halden en gang? Hvis du gjør det, kan du si hvor, selv om du har vært i Halden. Gratulerer for etterskudd, det er jo en måned senere, men ja. Ja, jeg har vært i Halden. Hvis du ser på vloggene mine fra i sommer, som heter Crazy Cousins, det er med meg og kusina mi, så sover vi på en hytte i Halden. Ja, det er sånn 5 minutter fra grensa i hvert fall. Når jeg så på en video, så jeg vi gjør nesten akkurat det samme på den videoen som heter Morgenrutine, og vi banner nesten like mye. Bare nesten. Med vennlig hilsen Hedda og Jon Markus, en gutt i klassen. Tusen hjertelig takk, Hedda! Åh! Ok, neste. Skal vi se. Det er så gøy når dere sender meg brev. Jeg elsker å lese brevene deres. Oi, den var så kul! Kjære Nelly, hilsen Mia, 10 år. PS, kan du lese dette brevet i en video, please? Selvfølgelig. Du er verdens beste YouTuber, synes jeg. Jeg har sett alle videoene dine, tror jeg. Du er bare snill, pen, kul, morsom, og så videre. Utifra videoene dine. Du er sikkert dobbelt så snill, pen, kul, og så videre. I virkeligheten. Jeg har veldig lyst til å møte deg. Se her, det er sånn... Det var utrolig kult. Det er sånn pop-up. Jeg vet ikke om dere ser det. En sånn... Og så er det den logoen min. Ser dere det? Så jævlig kul! Tusen takk, Mia! Dødskult. Ok, nest siste brevet her. Oi, her er den som har skrevet på data. Til favoritt-youtuberen min. Kjære Nelly, du er min favoritt-youtuber ever. Det har vært en veldig vanskelig periode for meg denne jula, og humoren din er en liten oppfriskning for meg. Hadde jeg satt veldig pris på en melding eller en snap fra deg? Snapchat, telefonen, det hadde jeg satt veldig stor pris på. Jeg er superglad av deg. Du er ærlig, og det er det som er viktigst, sånn at følgerne dine kan stole på youtuberen man bruker tid på. Du har kanskje hørt sånne ting fra andre, men jeg har blitt mobbet på grunn av hudfarge. Fortsatt er det folk som kommenterer. Så etter skolen setter jeg meg ned og ser på deg, og da glemmer jeg alt som er vondt. Jeg er veldig glad i deg, og stå på dette. Nei, stå på. Dette fortjener du virkelig. Håper å høre fra deg, det hadde jeg satt pris på. Hilsen. Rosa Maria. For et fantastisk fint navn. På 12 år. Rosa Maria. Det var et utrolig fint navn. Jeg synes det er så kjipt at det skal være sånn for deg. At det skal komme kommentarer fra folk på grunn av hudfarge. Jeg trodde man på en måte var litt over det der nå. Husk at uansett hva slags farge man er, så er man akkurat like mye verdt enn alle andre. Og barneskolen kan være ganske tøff. Jeg er så lei meg for at du går gjennom det, og nå ble jeg så trist. Tusen hjertelig takk, Rosa Maria. Åh, jeg elsker navnet ditt. Siste. Åpne her, står det, ok? Det sto forresten Nelly med klistermerker på siden her. Oi, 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 tattoos, sånne poter. Jeg liker ikke å fargelegge, så du kan det. PS, det er deg. Hun liker ikke å fargelegge, så jeg kunne gjøre det for henne, men hun har tegnet meg der. Ser dere? Til Nelly. Jeg er en jente som heter Hedda, oi, enda Hedda, og er 11 år, og kommer fra Skien, og har en sykdom som heter cerebral parese.
CP. Og jeg har vært i en stor operasjon, så jeg kan ikke løpe eller gå ordentlig. Nei, å for faen. Men du har gjort meg glad og får meg til å le masse. Men det jeg synes er morsomt er at moren til Jonas er læreren min i KRLE. Musikk, litt norsk og mat og helse. Og jeg skriver ikke at jeg har stygg håndskrift, for det har jeg ikke. You go! Det har du ikke. Absolutt ikke. Du har en veldig fin håndskrift. Tusen hjertelig takk, Hedda. Det var vondt å høre at du ikke kan løpe eller gå ordentlig, men jeg heier på deg. Du virker som en fantastisk søt jente. Og så gøy at vi kjenner samme person da, det er litt moro. Hun var også Perla. Det var kjempefint. Det måtte ha tatt lang tid, ass. Creds til deg. Så jeg har fått noen andre greier her. Hva er det for noe? Knitted bands. Åh, det er sånne armbånd. Tusen hjertelig takk, Hedda. Det var videoen, dere. Jeg blir like målløs hver gang jeg får ting. Det er så absolutt ikke det som er greia med de videoene her. Jeg bare liker å lese og bli kjent med dere, sånn at jeg på en måte, jeg vet ikke. Jeg bare føler jeg knytter et eller annet spesielt bånd til dere, når jeg liksom kan ta i en ting som dere har tatt i, og lese det dere har skrevet. Liksom. Altså, det er så gøy. Tusen hjertelig takk for at du gjør det her. Har du lyst til å sende meg brev til neste video, så er adressen her. Dere finner også adressen i alle infoboksene mine. Alle videoene sine infobokser, ja. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det bra!